da gutta I karantene. Vi har nå festa fra oss med de andre nordmenn og folka på brygga. Vi er i bohemen. I'm a big boy! Alle damer liker folk som sier jula. Så nå kjører vi da noen hvite dager og skal da få unna siste bit som gjenstår på planen vår. Det for det meste egentlig bare å vaske båt. Sette på logmeter. Nei, hva den heter? Dybdemåleren. Dybdemåleren. Og ja, sånne småting egentlig. Så nå har vi da ikke lov å være I sosial kontakt med de andre. Som trist. Men det må gjøres nå I disse tider. Så vi skal isolere oss selv. I alle fall. Fysisk fra de andre nordmennene, så får vi heller bare prate litt på brygga. Sånn her, det som gjenstår nå jo det jeg sa, bare noen små ting. Også om en veke, så kaster vi loss. Endelig, mot Kapp Verde. Nå har vi vært her I to måneder. To måneder for lenge. Nå skal gutta stå og levere litt papir, arbeid, litt dokument til immigration. Vi fikk sånn immigrasjonspapir I dag da, og litt sent, men så nå skal vi levere det, og så skal vi levere bestillinger av kjøtt. Her får man levert kjøtt på båten, ferdig vakuumert og fryst. Så slipper vi å fare på butikken og bli smittet. Så I dag skal vi egentlig bare levere dette og vaske ned hele båten. Total nedvask. Hele båten. Squeaky clean. Nei. Jo da. Nei. Det ikke ofte det men nå skal vi gjøre det. Jo. Byråkrati tar tid. Venter lenge. Nå skal vi ta covid-test! Yeah! Hva vi skal? Ta koronatest! Yeah! Let's go! What's up, Bill? Ja, nå har vi akkurat blitt tatt på. Jeg har fått en bomullsdott. Langt opp I nesa, to ganger! Forferdelig opplegg, helt... Ja, jeg vil ikke si det. Fryktelig. Ja, Markus fortsatt rystet. Så får vi se da om den negativ. Hvis den positiv, da får vi ikke lov å forlate Las Palmas. Nei. Ja. Det her har du grunn til. Lenge. Ja. Masse som skjer. Vi springer rundt og prøver å fikse alle små ting. Ting ryker. Nå har... Eller vi kan vise. Vi kan vise, kanskje? Vi viser. Come with me. Følg meg, ja. Nå har... Toppa på... Dine her. Toppa her. Som skal være nede der. Den ødelagt. Så det merket vi I går, forgårs. Vi prøvde å finne en ny ei. Det finnes ikke. I hvert fall ikke på Kanarøyene. Så jeg skal prøve å få bestilt ei til Kapp Verde. Vi har hørt at det ikke skal være noe pressure eller noe varme nedi der. Så nå bruker vi bare en liten treplugg til å tette hølet. Vi fylte også feil olje nedi der. Helte ut olja. Så vi måtte ta ut all olja. Og finne ny olje som vi ikke hadde. Så vi får se hvordan det går.
Men, selv om det er sånne ting som driver å koke og styre, så må vi gjøre andre ting også. Når vi reiste, eller når vi kom hit i Kanariene, tenkte vi, faen, vi skal ligge her ganske lenge. Så dybdemåleren, det er en liten sånn sensor nedi der, den tok vi ut, så den ikke skulle begynne å... gro fast. Så... ja, og siste gang vi tok ut den da, så spruter det i vatten opp her. Så... man må på en måte gjelde raskt når du tar ut proppen og bare boom, den ned. For det er alltid litt stressende. Det er stress. Siste gang vi gjorde dette her, så vatten bare flødda inn. Birk begynte å sprenge ut. Ja, den tar lø. Kjell, skulle. Men... ja, vi får se. Fucking hell. Ok, prøver ikke å synke. Ja, ferdig. Gå! Ah! Oh, bra jobba! Takk, takk. Fikk ned mye fortere nå enn jeg viste siste gang da. Det var litt mer panikk. Men det som er deg, helt en feil vei. Nei faen. Har du? Ok, da tror jeg den er good. Jeg tenkte å gjøre noe, vi reiser jo om to dager. To fucking dager til avreise. Tre dager til avreise. Så da... greit å få denne i før vi reiser da. Sånn at hvis den faktisk leker, så er ikke vi midt ut på havet. Ja. Så er det. Det er bra. Ja, nei, men da har vi farta vår da. Da har vi farta vår. Nå skal vi male i arktradisjon steiner, så da har vi da fått hjelp fra Marie fra Sikora, ja. Rebecca og Charlotte fra Piano. Vi har da kunstneriske ferdigheter som jeg og Markus ikke har, så vi skal få litt hjelp av dem. Da tenker vi da, han er bad boyen her, hvit bakgrunn. Også skrifter og solbrillen og sånn. Da tror jeg vi har den, altså. Da er vi klar. Det blir bra, ja. Ja, vi får se på det. Jeg vet ikke hvor lik den til å bli denne her, da. Men... nei, nei. Vi får se. Det ser jo mer ut som en banan. Come on da! Jeg synes dette her blir bra, altså. Ja, du, jeg har jo sett mye av den. Shirts. Thank you, likewise. What day it is? I'm gonna get my pillow as well, because yeah. You always have to have a pillow, one sec. Well? So, who are you? I'm Christian. And who are you sailing with? Bohemian. Nice. The boat. The fine ship. And I say goodbye to this little boat here. This is an IMX 40. See you later, little ship. We'll see you until next time. Let's go. Wow, what a beautiful day and what a great ship.
Thank you so much, guys. I really, really, really are going to appreciate this. We're going to have a good time. I have no doubt about it. I mean, really, we are going to have a really good time. So we're here. I'm going to chuck my bag on, and that's basically it. You got me. Welcome aboard. Thanks. There's and I have, shirt. Look, and look. Boy, I'm in. Awesome. Welcome aboard. Thanks very much, guys, really. Member of the crew. I've got the t-shirt, so I'm definitely a member of the crew now. Yeah. Awesome now it's stuff. Official. That's it. COVID 2020, we're going to beat you. No doubt about it. Okay, so give us a little introduction about yourself and what's up. Who am I? Where are you going? God, who am I? The eternal question. I'm Christian. I'm a sailor. I'm an ex-rock and roll rigger. I'm a skier. I'm a mountain biker. I'm a climber. I travel. I just see a shrimp in the water swimming. There's a shark in there as well, by the way. I've seen it. Poop fish, really? Yeah. It's a big, big fish down there. And I'm sailing a lot. And I come along on various different boats and we meet various people and we share 99.9% really good times. And it's about enjoying life and not be taken down by this COVID because it's fucking shit out there and we don't want to be a part of that. We want to make life and show people what we can be doing and what people can be doing and how we can do it and the choices that we've got. So that's what we're here to do. What are we talking about here? We're talking about the bohemian lifestyle, man. We're talking that's what it's about. So that's basically who I am in a nutshell, which doesn't really say anything at all, but it says enough. I was on the other boat before and there's been some issues with COVID back in the UK, as in families are not happy about their family members going away and the restrictions and this closure. And so my boat that I was on is not going, and that's a real shame. And I was really looking forward to it. I was on basically as a first mate, sort of to help the skipper do longer passages. And it's not happening, so I spoke to the guys here, spoke to you two, and you thought it would be the right thing to do to have a third member on the boat. And I really appreciate it. And I have no doubt in my mind that it's gonna work out. And it's a great thing to do, you know. Three people crossing an ocean, it's just the right number. Just the right number. And on a boat like this, we'll be safe, we'll be sound. We're gonna go fast-ish. No, we'll have a really good time, and that's what I'm trying to do. I'm 47 years old, and I won't say quit, but I've been forced into life at sea by COVID because my industry and the music industry has just been slashed and burnt, and there is nothing, and people have to make choices with that, and I've chosen to go to sea. Nice.